Vi ska då se på en trekant som det blir en del bruk för i geometri. Och det är 30-60-90 trekanten. Så vi startar med en likesidig trekant där alla sidorna är lika lång och alla vinklarna är lika stor på 60 grader. Så kan vi laga oss en 30-60-90 trekant med att dela den här likesidiga trekanten i två. Hvis vi går opp her på normal linje, så trykk der, og der, så har vi delt trekanten i to. Jeg skal nå finne skjæringspunktet mellom de to linjene der. Går jeg hit bort på skjæring mellom to objekt, og så trykker jeg på den og på den. Finner et nytt punkt D, som er skjæringspunktet mellom AB og normalen fra C og ned. Så legger jeg en trekant opp på de punktene her. Sånn. Og sånn. Da har jeg da fått en ny trekant som har som er halvparten av den opprinnelige trekanten. Så kan vi nå da ta oss og skjule de tingene vi ikke har bruk for her. Sånn, og også den vinkelen her oppe, har vi heller ikke bruk for lenger. Og da står vi igjen med den der halvtrekanten. Så skal vi finne vinklene inn i den. Da går vi opp her på vinkelverktøyet. Og så skal jeg fjerne navnet på vinkelen. Jeg skal bare ha verdien. Det samme for den her. Nå. Nå ble det litt mye her. Skal bare flytte den opp, og så fjerne den her navnet på den. Sånn. Da ser vi at kun verdien at denne vinkelen her oppe er 30, den her er 60 og den er 90. Så vi har da en 30-60-90 trekant, og hvis vi måler siden sånn, og så trykker på den, så er den 10. Der viser den omkretsen i stedet for lengden på siden. Jeg er ikke interessert i omkretsen, jeg er bare interessert i lengden på den siden. Så ser du at den korteste av siden i denne trekanten, den korteste kateten, den er halvparten så lang som hypotenusen. Så i en 30-60-90 trekant så er den korteste siden halvparten så lang som hypotenusen. Det skal vi ta og skrive opp. I en slik trekant er den korteste kateten halvparten så lang som hypotenusen. Det vil gjelde alltid. Det har ikke noe å si hvor stor trekanten er. Hvis vi starter med en likesidig trekant, halver den på dette viset, så vil det alltid være sånn at den korteste siden i den nye trekanten er halvparten så lang som hypotenusen. Det var det jeg hadde tenkt å si om 30-60-90 trekanten. Ta og lagre det her. Trekanten ferdig.